skal være her, juletrær. 31. desember. Morra di. Jeg elsker å gå fucking sånn. Du tar noe vulgært. Jørgen spiser cookie. Det er ikke veldig. Alex suger sær. Hver kveld. Alex har bilder av barn. Alex har bilder i kjøret din. Alex har bilder av masse ting. Alex har bilder av din far og min. Alex har seg det var en mann i 1336, han drepte hekser. Vente de på bål. Han følte seg dårlig. Han ville bli en trollmann. Han var misunnelig. Han var en helt. Han var en helt. Han drepte hekser, han var en helt. Dette var spicy, det sa han. Han var jalapenoens mann. Han var en helt. En heks i foreklær. En jalapeno med skinn. Han var mann. La oss stemme gitaren. Hei, det er Moxnes. Skål er her, juletrær. 31. desember.